Dere skal jobbe i gruppe midt under en pandemi. Sørg for at du ikke får noe smitteutbrudd der. Hold avstand, følg smittevernreglene, vask hendene, bruk spriten osv. Gjennomføring av dette prosjektet er deres sitt ansvar. Og dere har ansvaret for hva dere velger av fordypningsområde. Det vil si tema, hva slags problemstilling dere har. Dere har ansvar for organiseringa, dere har ansvar for framdrifta og alt dette her. Men vi er her for at dere kan diskutere med oss. Dere skal sjøl konstituere dere, dere skal sjøl komme i gang med arbeidet. Og en del av dette arbeidet er å gjennomføre intervju. Ikke gå i gang med disse her før det er avklart med rettleder. Kommer dere for tidlig i gang, så er det en stor sjanse for at dere ikke får det ut av det som dere bør. Slik at dette skal avklares med rettlederen. Det blir mest trolig en del videointervju her. Det gjør det jo enklere å velge i og for seg hele Norge. Dere trenger ikke begrense dere til Volda eller Møre og Romsdal. Og videointervju kommer til å funke helt greit. Det er ikke noe problem, sannsynligvis. Men det dere kommer til å miste, er kunnskapen om den institusjonen dere skriver om. Så hvis dere får lov til å komme, så er det veldig, veldig fint. Dere skal ha en leder. Han blir på en måte leder for prosjektet. Og dere kan bytte. Det er ikke noe problem. Denne prosjektlederen har ansvaret for å lede prosjektet. Men det å lede dette prosjektet er én ting. En annen ting er å la seg lede. Og der har dere et ansvar. Og dere har et ansvar for å bidra til at lederen kan gjøre jobben sin. Det betyr si ifra hvis det blir seine. Bidra til planlegginga. Ikke si at du kan komme hvis du ikke kan komme. Vis ansvar. Og ta ansvar for hverandre. Hvis det er noe som ikke dukker opp, så vis omsorg. Få tak i dem. Men ikke vis bare omsorg. Hjelp også folk til å gjøre den jobben de er satt til å gjøre. Det vil si, hjelp hverandre til å ha kontroll på prosjektet. Og ikke overlat det bare til lederen. Dere skal føre referat. Og dette referatet, det kan dere i stor grad føre i form av prosjektplan. Og så skal dere føre timeliste, så en veit hvem som har vært der. I tillegg så bør dere skrive inn i individuell logg. Og dette her er til sammen viktige ting som dere skal bruke for å tenke gjennom hva som skjedde her når dere skal inn til muntlig eksamen. Oppmøtet skal dere registrere i en tabell i Canvas. Og timelista, den er basisen for om en må gjennomføre arbeidskravet, og det vil si skrive et essay, eller ikke. Jukser dere på timelista, så jukser dere med et forkrav til eksamen. Det vil si at eksamensreglementet slår inn, og det kan føre til at dere blir utestengt. Slik at ikke kom i en situasjon der dere presser folk til å føre inn på timelista, selv om du ikke var der. Det er veldig, veldig dårlig gjort. Dere har et etisk ansvar for hverandre i denne prosessen. Dere skal altså lage denne prosjektplanen. Den inneholder hvem som skal gjøre hva, til hva slags frist, og også når det ble gjort. Og de må være ganske detaljerte. Først da er det styringsverktøy. Den skal oppdateres kontinuerlig. Det er det lederen sitt ansvar å gjøre. Men hvis lederen ikke gjør det, så må dere peke på det. Og minne vedkommende på at dette skal gjøres. Hvis dere får avvik fra denne planen, så må dere diskutere det med rettlederen. Det kan hende dere må gjøre ting på en annen måte da, for å komme i havn og klare fristen. Og det gjør at den alltid skal være oppdatert og være tilgjengelig i Canvas. Rettlederne skal også ha prosjektplanen tilgjengelig. Møtereferat, dvs. si dere må skrive hva dere er uenige om, hva dere har bestemt dere for som ikke står i prosjektplanen.
Och man ska ha tillgång till teamlistan. Arbete i dessa projektgrupperna är jämsidigt förpliktande. Det vill säga att de är alla samman med på det här och alla samman är avhängiga av varandra för att få till. Samarbetsvanska ska de lösa själv. Men hvis dere sliter med det, så kan dere trekke inn rettleieren. Hvis det er noen som gjør for lite, eller ikke følger opp, eller ikke er der, eller blir et problem for de andre gruppene, så skal dere ta det opp med den enkelte. Deretter teker dere opp i rettleieringsøkt. Selv om alt ordner seg, slik at rettleieren er klar over hva som har skjedd. Men ikke kom en veke før eksamen og si at den eller den har gjort for lite, så dere synes ikke jeg skal få lov til å være med på gruppa. Hvis dere kommer med det, så er svaret, da har ikke dere som gruppe gjort jobben dere. Dere må tidlig på banen og sørge for at alt blir gjort sånn som det skal. Dere får en rettleier, og rettleien skjer stort sett på basis av skriftlig arbeid. Det som ikke er basert på skriftlig arbeid, det gjør dere på mandagen. Og når dere skal ha rettlegging på det skriftlige, så handler det både om teksten og prosjektet. Så ikke være overrasket om rettleggeren spør om hvor det går noe annet enn bare tekst. Forelesningene er lagt opp etter den progresjonen vi forventer. Hvis dere kommer på helene her, så kommer dere til å slite. Så det er faktisk veldig viktig at dere kommer i gang veldig tidlig og ikke tenker at det er lenge til oktober. For det er ikke det. Det er 6 veker. Hvis dere skal ut og samle inn data, så kan dere få tilskudd. Det er småpenger. Dere får ikke statsregulativ en gang for kilometer på bil. Men dere kan få det. Men vær klar over at det er en egenandel på 400 kroner. Og dere må ha det godkjent i forkant. Dere kan ikke bare fare en eller annen plass, og så si etterkant at dere vil ha det refundert. Dere må ha det godkjent før dere fær. Dere må skrive en søknad. Den skal gå til rettleieren, og så til meg som emneansvarlig. Men vi klarer å være 400 kroner per student, så dere får ikke noe for en tur til Ålesund. Da er det egentlig nesten bare til å sette i gang. Og det første dere må bestemme som gruppe, det er temaet. Og det må være klart på onsdag.